kan krømme deg fra jobben og si deg ferdig med det. Og det eneste du ønsker å få slappe av et sted. Da kan du fare ned til stranda og legge deg ned. Det helt greit å være her på seminaret, men det liksom ikke noe mer enn det. Som regel så er vi nå stort sett her inne og fordrive tida med data eller DVD-scen. Så det er ikke så veldig med å skryte, kanskje. Nå er det sånn at vi må legge oss klokka 10 hver bidige dag, og det det synes jeg er for jævlig, men det er noe sånn det er. Men vi bruker å ta en lørdagstur på kaféen, sånn, og kanskje kikke litt i byen. Ja, det er jo et oppkomme av godt humør. Jeg har enda ikke sett han leise og sånn sur og griner. Det er helt ukjent for han. Han er privatlærer i drama. Og det er veldig sånne spesifikke ting vi øver på. Blant annet det her med å bli forbannet som altså, faen i helvete! Hva? Det er ikke noe flir, eller? Det her finner meg faen ikke i! Ja, nå begynner det å ligne noe. Sånn skal det låte. Jeg har tenkt til å bli programleder for radio eller TV. Det er jo en stor drøm, og det er et langt skritt frem, men det er lov å drømme, og jeg er sikker på at jeg klarer å bli programleder. Hvis han virkelig vil det, så vil han klare å realisere det meste, tror jeg, men han er jernvillig. Å jobbe målbevisst. Jeg tror jeg nok at, ja. Du kan nok få til mye rart. Ja, når det gjelder tilbudene som jeg har, så er det sånn at at når skolen er stengt for det sommerferie, så er jeg på en sånn sommerklubb på Alfheim. Men som ellers så er det sånn at det er ikke så mye tilbud å skryte av, kanskje fordi at jeg ikke kan komme inn på, det er mange plasser hvor jeg ikke kan komme inn, og derfor så er tilbudene begrenset. Så, ja, sykkelklubber eller kaféer som ikke er tilrettelagt. Så det er en god del ting jeg ikke får vært med på. Så må jeg få løfte litt, Simon. For det skal du bry deg. Nei, jeg var helt sånn der. Det er klart, jeg synes alle beveger så mye bedre enn han gjør. Ja. Der hele tiden. Men sånn kan man forflytte seg litt mer. Fortsett ligger liksom der. Hva er det andre, ja? Thank you.
Det var väldigt smart hår. Men hur ska porslinsnäckar som inte gick av och dricka? Det var bra. Det var sökt på seminarium också. Vet du också porslinsnäckar som inte gick av och dricka? Mm. Ikke? Tell them. Militärnäckar. Yes. Du får inte köpa den i kiosken heller. Jag ska ha en liten militärnaktar. Jag får sin smak. Ja, ja. Jag måste på intersidan. Vi är inte belägga. Grej, då ses vi imorgon. Imorgon ska du vara sådana gubbar. Vi kommer ju inte hit med idag. Nej, jag frågar. Man löses med väl genomtänkte ord och djup inlevelse på en trendig café. Ja, det gäller att vara våken för att hålla sig ajour och inte sätta inne som en fågel i ett bur. Så hvis du har litt vett i huvudet, då bør du bruke det och gå litt oftere på en trend. Som digger deg på en trendig kafé. Hold det fast for dem som digger deg på en trendig kafé. Ta og hiv deg med så fort.